30. 40 var tilbake til start og 50 rett i fengsel. Bare enda en mørbanka lykkejeger, det er førsteklasses matematikk. Så mye hadde du, og dette er alt du fikk. Du trekker på åra som er lenker rundt foten. Du har gått av hengslene, du har gått av moten. Det er like før du pakker deg inn i silke og sier stopp. Og skriver med små bokstaver i panna. Denne siden opp. Denne siden opp. Denne siden opp. Du begynner med fluebinding, men du har ikke snøre. Du begynner på skismøringskurs, men du har faen ikke føre. Du går på veggen, du går på rødt. Du angrer på den dagen du i det hele tatt ble født. Du går på fylla, og du går i dass. Men da du endelig gikk hjem, så sa dama di, her er det ikke plass. Så nå ligger du på posten med et stempel midt i et ensomt hjerte. Forsiktig glass. Forsiktig glass. Forsiktig glass. Det er grus i silen og potta er tett. Du må stake opp røret med tannpirkere og spett. Det er eksos i hjertet og sjela er full av fett. Den siste legen ser deg i øynene og sier, det er det verste jeg har sett. Du kan si unnskyld til alle, men har bare deg selv å takke. Der du ligger på hylla som enda en ensom Norgespakke. Uten peiling på hva det er som skjer. Handle with care. Etter var å falle til ro. Du lengtet etter regnestykket der 1 pluss 1 blir 2. Du lengtet etter den plenen som bare dere kan slå. Og du lengtet etter veien som bare vi kan gå. Og du kan bare bruke et par sko av gangen. Men når klokkene ringer og du tror at du har funnet fred, så løfter guden finger og sier, den andre siden ned.